Med fagfornyelsen så skal bærekraftig utvikling inn som tema I mange fag I skolen. Og da det viktig at vi I skolen klarer å lage spennende og gode undervisningsopplegg som fenger elevene og fører til handling. Så vi har laget et forslag til hvordan man kan gjøre det med klimaspillet, som en slags arbeidstitel på et spill vi har laget. Og vi Eirik Tengestad Skogvold og Hans Gressli fra Firda videregående I Vestland. Så, vi skal forklare litt hvordan det her klimaspillet fungerer. Det vi ser nå, det lærertavla, som den store bak, der det står en pinnkode. Den her altså. Og på lærertavla, der styrer læreren spillet. Det styres gjerne fra PC-en til lærer, og storskjermen I klasserommet. Og så deltar elevene med hver sin enhet. Det kan være PC, eller det kan være mobil. Så det styres litt på samme måte som Kahoot, der læreren på en måte styrer progresjonen I spillet. Så alle sammen går inn på klimaspillet.no. Nå ser vi at læreren her har gått inn, og så har læreren trykket på startspill, mens vi har to elever som har blitt med I spillet, Sissel og Erik. Og så skal vi bli med den siste eleven her og nå. Så da skriver vi bare navnet. Kan jeg skrive navnet mitt, Hans? Og så skriver vi koden 62 6247. Og da blir jeg med I spillet. Og når alle elevene som skal bli med klar, så kan læreren trykke på startspill, og så starter man spillet. En litt viktig ting å få med at I det her spillet så lagres ikke det noe informasjon om elevene. Elevene skriver inn et navn, og så man med, men ingen informasjon som lagres det senere. Så når vi starter spillet nå, så det sånn at deltakerne, elevene I klassen, de blir delt inn på tilfeldig lag. Og da det tre lag de kan bli fordelt på, og det privatlaget, og så det kommunale laget og næringslivet. Når man spiller, så kan det være lurt å flytte om på elever sånn at de sitter ved siden av de andre på laget sitt. Fordi det mye diskusjon og samtale I spillet, og da vil det være lettere å få til en god diskusjon hvis de sitter ved siden av dem. Videre så det sånn at hvis vi nå trykker på fortsett, så kommer spillet I gang. Så det her da landskapet som spillet foregår I. Det skjer, det spillbrettet, og alt foregår da rundt den elva sånn. Så oppe I de tre hjørna på brettet, for sett nå, så kommer da pengesummen til hvert lag opp. Da de private, det huset, mens det røde tårnet, det kommunen, mens den fabrikken nede I høyre hjørne, det næringslivet. I tillegg så har hvert lag fått tre hus som ute på brettet, og alle de husene her, de kan bli tatt av flom. Blir de tatt av flom, så må de bygges opp igjen for en sum. Hvis man ikke har råd til å bygge den opp, så mister man de. Det sånn at de også får 1500 kroner eller penger eller noe sånt ved start hver runde. Og målet ved spillet, det viktig, det da å sitte igjen med mest penger og størst verdier når spillet over. Det ikke å være miljøvennlig, og det litt viktig å få fram til elever. Det da om å gjøre og sitte igjen med mest mulig penger når spillet til slutt, da man vinner. Og så det sånn at nede I venstre hjørne så har vi et klimaregnskap, og hver runde så gjør hvert lag et valg som kan være miljøvennlig, eller det kan være føre til mer utslipp av klimagasser. Og hvis man slipper ut mer klimagasser, så øker da sjansen på flom. Nå ser vi at det 30% sjans på flom, så hvis en spillrunde hadde vært over nå, så hadde det vært 30% sannsynlighet for at det hadde blitt flom. Ja. Spillet rundebasert, og det seks forskjellige runder I spillet med ulike tema. Så tema I første runde, vi kan for så vidt starte første runde nå. Tema I første runde infrastruktur, eller transport kunne det å hete. Så når læreren starter første runde og starter runden, så kommer det her opp på lærerens skjerm, og så får elevene opp ulike valg. Så de som I næringsliv, de får opp valget. Mellom eltransport og dieseltransport. Mens private får opp andre valg, og kommune får andre valg.
Og de her valgene, det handler jo om å sitte igjen med mest verdier til slutt, og det er litt viktig fordi at det gjør gjerne at det blir litt mer action, og det gir også bedre utgangspunkt for diskusjonene etterpå. Og da må man se på de her verdiene. Så hvis laget velger dieseltransport, så har det kostet det 100. Her er liksom utgiften med når man gjør valget. Og så tjener man 100 i hver runde fremover. Og så i tillegg så påvirker det felles klimaregnskapet på spillbrettet med 5. Så da øker sjansen for flom med 5%. Mens hvis man velger eltransport, så koster det 200, så det koster litt mer, mens man tjener det samme hver runde fremover. Mens det trekker fra 5% sjanse på klimaregnskapet. Så lagene må gjøre valg. Det er sånn at hver deltaker på laget har forberedt sånn her kort og kan avgi en stemme. Og så er det da det som flest på laget stemmer på, som blir det valget laget gjennomfører. Så her ser vi, nå er vi bare en spiller på laget, sånn at når vi nå har stemt på dieseltransport, så er det 100% som har stemt på det, så da blir det dieseltransport som blir valget for gruppa næringsliv i denne runden her. Hvis vi nå avslutter stemningen, da, så får vi opp alle valgene alle lag har tatt. Så vi ser at de private de valgte bil fremfor sykkel, som da har en negativ innvirkning, eller øker sjansen for flom. Mens da... Her ser vi jo verdiene og hva det koster det valget, og hva det gir i fortjeneste i hver runde fremover. Ja. Kommunen de valgte en flyplass som ser har 10% sjanse øker flom, mens næringslivet de valgte da dieseltransport. Så tar vi da og kalkulerer inntjeningene og klimaregnskapet. Vi trekker fra summen det koster å kjøpe de ulike korta og legger til eller trekker fra den biten det på klimaregnskapet. Her ser vi at kommunen de kjøpte flyplass, og det er en konkret ting som kan settes ut på brettet, noe som også betyr at den kan bli tatt av flom senere hvis de er uheldige og flommen der du har treffer akkurat der. Så nå ser vi da at etter denne her så er det 50% sjans for flom. Så hvis vi nå trykker videre, fortsett, så ser vi da om det blir en flom, og har en sånn tilfeldig her, og da ble det ikke flom denne runden her da. Det var jo litt dumt kanskje for visningen sin del, men da hadde da elva blitt større, og så har vi noen hadde da fått et hus som hadde blitt dekt av elva, så måtte de da betalt 100 kroner, er det det Hans, for å bygge det opp igjen. Nå ser vi at de kalkulerer inntjeningen, så nå får hvert lag den summen de sto at flyplassen for eksempel genererer penger. Da. Så flyplassen ga vel kommunen 200 hver runde, som nå da de har fått. Så videre nå. Så kommer vi da til et klimaregnskap der vi kan utheve hvert lag sin utvikling, eller vi kan se da det totale klimaregnskapet runde for runde. Da. Så når vi da kommer til runde 6, så vil de grafene bevege seg helt bort til høyre på aksene. Vi kan jo si at fargen på kortene gir jo en indikasjon på hvordan det her har påvirket klimaregnskapet. Så i denne runden så har alle tre grupperne gjort på en måte klimauvennlige valg, da, kan man si. Og vi ser også at på grafen at klimaregnskapet går kraftig opp. Så vi hver runde avsluttes med et sånt refleksjonsspørsmål, diskusjonsoppgave, som det er meningen at man skal ta felles i klasserommet. Her er det da, hva kan gjøres med infrastrukturen for å få ned klimagassutslippene våre? De kan man ta på slutten av hver runde hvis man vil det, eller man kan ta de helt til slutt i spillet. Det kan man legge opp litt sånn som man ønsker, men det er viktig å ta seg god tid til de her ulike refleksjonsspørsmålene, for det er der læringen i spillet ligger. Yes, da kan vi skal bare gå videre. Det var på en måte en runde i spillet. Av 6 totalt? Ja. Og temaet i runde 2 da, som vi begynner på nå, vi kan bare vise kort hvordan den ser ut da. Da er temaet mat. Og da er det sånn at næringsliv kan velge mellom lokalmat eller kjøpesenter. Her står det jo en kort tekst om den forskjellige, og så ser man på verdiene, og så stemmer man.
Og så når alle gruppene har stemt, så avslutter man stemmingen. Det bare vi kan vise at det viser hvordan gangen i spillet er. Så her ser vi jo valgene de andre gruppene har hatt. Og så ser vi hvordan det her påvirker klimaregnskapet. Og så kan vi jo bare se om det blir, en flom. Ja, det hadde jo vært fint med flom. Sånn sett. Men importen der, den øker sjansene betydelig, ser det ut sånn. Så det... Ja. Skal vi se. Der kom det et nytt bygg på spillbrettet også. Som man ser her også, så er det jo mange ting som er litt urealistisk, og kanskje ikke en korrekt gjengivelse av virkeligheten, og det er både bevisst og egentlig fint for diskusjonen i spillet. Da. Ja. Så for eksempel at satse på import skal gi 20% større sjanse på flom, det kan man sikkert diskutere, eller det burde man sikkert diskutere, for det er ikke nødvendigvis riktig, men det gjør ikke nødvendigvis mye, for det kan være en god grunn for en god diskusjon i klasserommet. Skal vi se. Nå skal vi se om det blir flom. Og der ble det flom. Da ser vi hvordan flommen ser ut nå. Da. Det kommer masse regn, og så ser vi at vattnet brer seg ut fra elva sine bredder, og en del hus blir tatt av flom. Og her ser vi husene som har behov for reparasjoner. To hus fra kommunen, og to hus fra næringslivet, og et fra private. Hvis vi kan fortsette nå, så vil vi si at de blir trekt i penger da. Yes, da tror jeg kanskje vi har en forståelse for gangen i spillet. Da skal vi se her. Ja, så er spørsmålet, Erik. Lærer man noe av klimaspillet? Nei, man gjør ikke det. Man lærer vel egentlig i utgangspunktet ikke noe av klimaspillet hvis man setter seg ned og spiller da alene på en lørdagskveld i stua. Ja. Men hvordan kan vi da få til læring med bruk av klimaspillet? Jo, for vår opplevelse av klimaspillet, det er at hvis man bruker det i undervisning og tar seg god tid til diskusjon og debrief etter hver runde og etter at man har spilt gjennom alle 6 runder i spillet, så er det veldig mye god læring knyttet til spillet. Det er sånn at, som vi var litt inne på i stad, at man øker sjansen for flom med import av mat. Det er jo for så vidt kanskje greit, men at man øker med den graden det står der sånn, det er ikke nødvendigvis riktig. Men likevel så er det sånn at hvis man gjennom spillet tar seg tid til gode diskusjoner, så vil elever få innsikt i mange ulike temaer. Da. Vi tenker at her er det mange ting som kan tas opp i forbindelse med mange ulike fag. Vi er geografer og har i utgangspunktet brukt det i geografi og et fag vi tilbyr på Frida som heter klima- og miljøfag. Som da har vi knyttet det tett opp mot sirkulær økonomi, forståelse av det begrepet og hvordan det er viktig i et grønt skifte. Vi har knyttet det opp mot et begrep i geografien som heter allmenningens tragedie, der hvis man har en felles ressurs som alle kan hente økonomisk vinst av, hvordan det kan føre til problemer for hele samfunnet. Men også i andre fag som ikke er knyttet opp mot geografifaget kan man dra det inn. For eksempel så er det mye etikk man kan dra inn her sånn. Det er jo sånn at i det spillet her så er det noen lag som ofte blir rammet hardere av flommen enn andre. Hvor huset kommer, det er helt tilfeldig, det er ikke noe vi styrer. Det er bare styrt av en algoritme, og noen ganger får kommunen alle husene sine rett ved elva, mens næringslivet får alle husene sine langt unna. Og da vil kommunen bli hardere rammet enn næringslivet. Så klimaendringene ender rammer usosialt i spillet, men det gjør de også i den virkelige verden. Og sånn sett så kan man ta det som utgangspunkt i diskusjonen der. Det er også sånn at her i spillet så har jo alle et motiv om å tjene penger, og komme best mulig ut av det økonomisk er det eneste motivet, og man kan diskutere i hvilken grad det gjelder for kommune, for eksempel, hvilken grad gjelder det for private til enhver tid. Det finnes organisasjoner i næringslivet også som i større eller mindre grad er opptatt av det. Politikk og demokrati kan man trekke inn i forbindelse med stemming på korta av valget der. Sånn. Er det sånn at de alle tilfeller vil være det kortere med flest stemmer som vil den handlingen som opinionen tar og stiller seg bak, som vil komme i samfunnet? Det er ikke sikkert. Så spillet i seg selv gir ikke noe læring på den måten at du
får et foredrag om ulike prosesser i naturen eller i samfunnet, men gjennom spillet så har læreren en veldig god mulighet til å knytte, skape mye god læring og ha mange knagger og henging på da, i forhold til å knytte ulike fagstoff i mange forskjellige fag, tenker jeg. Ja, så tenker vi jo at, at spillet gir på en måte en felles opplevelse som man kan bruke i undervisningen etterpå. Og annerledes økt også, som elevene husker, og som de gjerne har. Man har noen knagger der som man kan dra fram senere i undervisningen, som også gjør liksom, ja, man kan dra fram og huske det for den gangen vi spilte klimaspillet rundt den biten der, så har man det som et utgangspunkt i en diskusjon. Ja, og vi tenker jo at hvordan man liksom bygger spillet inn i et litt større undervisningsopplegg, det er det som vil ha noe å si for hvordan læring elevene setter igjen med. Og vi har jo tanker om hvordan vi kan bruke spillet på våre sted, men så holder vi opp å lage et rammeverk i noe foreløpig i form av en læringssti som legger åpent tilgjengelig på NDLA, som dere skal få tilgang til nå, som man kan bruke som et rammeverk for et tverrfaglig opplegg knyttet til der man bruker spillet som en del av det her opplegget. Vi kan bare vise litt her. Så det er en læringssti med fokus på allmenningens tragedie, det grønne skiftet, sirkulær økonomi, kanskje som hovedtema, som vi holder på å utvikle. Det er ikke helt ferdig, men det går fint an å bruke det sånn som det er nå, og så har vi lyst til å, vi har lyst til å videreutvikle det litt, og gjerne med innspill fra dere, når dere gjør dere erfaringer med bruk av spillet. Og det samme gjelder for så vidt å spille. Spillet er jo egentlig en beta-versjon som vi veldig gjerne har lyst til å utvikle mer, men da trenger vi mer midler, så det får vi se om det blir. Men jeg kan bare vise kort hvordan denne læringstiden er lagt opp foreløpig i grove trekk, så har vi litt opplegg som kanskje ikke passer helt inn i rammen på en læringstid, så vi får se om det blir til slutt, men her er noen påstander, der, altså noen klasseromsaktiviteter egentlig, der man skal stille seg på en skala, hvor enig eller uenig man er i påstandene. Så har vi litt om allmenningens tragedie her, litt film om det. Så har vi litt om klimatiltak og klimatilpassing, og litt om sirkulær økonomi. Og så kommer man ganske sent ut i det her, så kommer man til at man skal spille. Og så har vi jo laget noen oppgaver, diskusjonsoppgaver, som kan være fint å bruke som en sånn debrief etterpå. Det er jo det som skjer her etterpå i en klasseromssamtale, som vil ha masse å si for hva elevene setter igjen etterpå. Mm. Og så tenker jeg jo at det vil være kjempefint hvis lærere klarer også, når man har spilt spillet og vært gjennom det, at man klarer også å dra det med seg videre i undervisningen sin, inn i sine fag. Ja, for som sagt så er det er mange temaer her som er relevant å plukke opp igjen, og vi tenker jo at når man spiller, så gir det elevene en erfaring som man kan dra nytte av senere, og som er på en måte noe annerledes enn vanlig klasseromsundervisning, og kanskje det elevene gjør til vanlig. Absolutt. Så det, med det rammeverket gjennom NDLA, så håper vi at det er sånn at flere lærere kan ta og benytte seg av spillet. Vårt mål er jo at flest mulig skal kunne bruke spillet og få god læring ut fra det. Så det er akkurat nå, så er det jo jeg og Hans som har spilt det mest, og vi kan klarlage gode opplegg rundt det. Men hvis vi får til et godt opplegg på NDLA her sånn, så håper vi at mange kan bruke det, og at det skal være lett for en hvilken som helst lærer å ta det her i bruk i undervisningen. Yes, og så kan vi jo si helt til slutt at vi, som vi var kanskje inn på i sted, men vi er veldig interessert i å få tilbakemeldinger på erfaringer med bruk av både undervisningsopplegget på NDLA og spillet, hvordan man kan videreutvikle det. Bra. Takk for oss. Takk for oss.